Norge kobler seg nærmere på EU i viktige spørsmål som omhandler utenriks-, sikkerhets- og forsvarspolitikk, og som ikke handler om å bygge opp parallelle styrker. Det virker nesten ikke som om vi i Norge tar inn over oss hvilket paradigmeskifte i Europa den russiske invasjonen av Ukraina har ført til, fra Tysklands usving i forsvarspolitikken til Sverige og Finlands søknad om fullt medlemskap i EU, og nå onsdagens folkeavstemning i Danmark om å fjerne forbeholdet mot deltakelse i det europeiske forsvarssamarbeidet. Fordi de også innser at NATO faktisk ikke er nok. Det europeiske kartet er i ferd med å tegnes på nytt, mens vi til stadighet står langt fra tegnebrettet. Men NATO er bærebjelken i norsk forsvars- og sikkerhetspolitikk. Hvis vi ser snevert på forsvars- og sikkerhetspolitikk, så er jo det helt riktig. Deltakelse i NATO svekker ikke forsvarsevnen vår, selv om vi forplikter oss til å gjøre andre prioriteringer og investeringer enn om vi sto alene. NATO forutsetter nasjonal forsvarsevne som styrkes av at vi kan gjøre andre prioriteringer enn om vi måtte sørge for full kapasitet på alle områder selv. Samarbeidet utfyller og forsterker det vi har, og sammen blir vi sterkere enn det vi er hver for oss. President, slik er det også med det europeiske fellesskapet. Vi står sterkere sammen. Ukraina, Georgia og Moldova har ikke sendt søknad til EU for å svekke sin nasjonale selvråderett, tvert imot. De ser at samråderetten i EU, der land kommer sammen for å bli enige om hvordan vi best mulig kan løse felles utfordringer, er den beste garantisten for å fremme nasjonal selvråderett. Vår nasjonale selvråderett rammes til enhver tid inn av situasjonen i landene og verden rundt oss, som vi i dag ser tydelig. Nettopp derfor har EUs fremste middel for å styrke nasjonal selvråderett vært å fremme fred, frihet og demokratiutvikling gjennom handel og samhandel i nå 7 tiår. Det er ingen selvfølge at vi har hatt et så fredelig Europa som vi har vært så heldige å leve i frem til nå. Vårt fremste forsvar har vært dette samarbeidet, og da EU fikk fredsprisen i 2012 begrunnet Nobelkomiteen tildelingen med nettopp at unionen og dens forløpere har bidratt til å fremme fred og forsoning, demokrati og menneskerettigheter i Europa. Så påpeker regjeringspartiene at full deltakelse i FUSP forutsetter at Norge omfattes av EU-traktaten, underforstått at vi må være med i EU. EØS-avtalen gir oss friksjonsfri adgang til EUs indre marked, men for å sikre andre nasjonale interesser må vi på alle andre områder forhandle, spørre og be om å få være med i et samarbeid som helt opplagt er gode for Norge, som forskning og utvikling, utdanning, helse og ikke minst løse et av våre største globale problemer, klimakrisen. Så når jeg sier at selvsagt burde Norge koble seg nærmere på EU i viktige spørsmål som omhandler utenriks-, sikkerhets- og forsvarspolitikk, så er det jo fordi at jeg mener at Norge burde være et fullverdig medlem av det europeiske fellesskapet. NATO og EU utfyller hverandre. Siden EØS-avtalens fordeler er så usynlige og blir tatt for gitt, så er det kanskje fint å se hva bakdelene er når vi ikke er fullt medlem.